i en liten brøkke. Vi rev ned skolen, vi heva hokke. Ble dannet et ekte paradis på jord, på toppen av sjade der vi bor. Skolen på bunn i alt for mange år. Vi sørger nå for at den gjennomstår. Tida kommer vi i russ 2014. Med Erlend i spissen åpner vi porten. 17 strakke dager, vi har fått en sjanse. Tidligere årskull, ingen konkurranse. Tydelig at det er vi som ikke har med seier. Champions, pokalens eier. Vi har hjul i fronten og vi klatrer mot toppen. Lista lang har vel vært på det meste. Jenta på show, helt klart den beste. 17 dager stemning, vi vil aldri glemme. Vi takker for minnene, vi tar dem igjen.